Forskjellen er at fornuften i dag kommer til å seire. En times fysisk aktivitet blir vedtatt, og det er på tide. På flere idrettslag bidrar på Konnerud i samarbeid med skolen i bydelen om prosjektet Av ungdom for ungdom. Åsia idrettsforening med Aktiv på Åsia. Og Buskerud idrettskrets lærer opp unge aktivitetsledere, stiller med kompetanse på aktiv lokalsamfunn.